Was the knight in shining armor in your movie? Would put your lips on mine and love the aftertaste now. I'm a ghost, I call your name, you look right through me. You're the reason I'm alone and masturbate. Hey! I've been trying to fix my pride, but that shit's broken. Vi skal få klassetur til Trondheim. Det blir sånn. I dag er det onsdag, eller vi dro på en onsdag. Så kommer vi hjem på lørdagsmorgen. Gud, det er så dårlig vinkel av meg. Klokka er 3 på natta. Vi har ikke fått så masse. Nei. Nei. Feels like I'm drying out every second. I really wanna fix it up, baby. I really wanna fix it up, baby. In bad times, you pull me back inside again. But now I'm all alone without you, babe. I need your help to fix me up again. Klokka er 9:18, og vi har ankommet til hotellet. Vi har nettopp spist frokost, og nå har vi liksom ordnet oss litt sånn. Nå skal vi på et vitenskapssenter, og så skal vi se på et flammeshow. Nå har vi endelig kommet til hotellet igjen, etter vi har shoppet og spist. Og vi har sjekket inn på rommene, og her er vårt rom. Det er egentlig ganske fint her da. Ja. Egentlig. Det eneste problemet er at liksom, døra til badet er liksom gjennomsiktig. Hallo, vi har vinduet der. Der, der og der. Vi skal egentlig bare ro litt ned på rommet nå, så vi snakkes når det skjer noe. Nå skal vi på Rockheim. Det er et museum for rockemusikk. Nei, hva ser du? Du er så skadet, shit. Oi, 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 jeg fikk det på film. Jeg tør ikke. Der er Rockheim museumet vi skal på. Fuck no! Fuck yeah! Klapp i kropp og halvdagen. Hey! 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 Thank you.
til Brokheim, og nå skal vi pakke hotellet, og så skal vi på Fjøltårnet. I'm bullying you. Your body hurts me. Gira. Yes! Yes, det er heaven. Det her er drømmen. Bode Glim. Og vi elsker det vi ser. Bode Glim for evig. Mer. Hva heter dette tårnet? Karasjok. Oh no, Teva? Jeg gjør det, ok, en gang. Tenk om det viffer meg vekk på øye siden. Jeg har ikke høydeskrekk, men det her er dritskummelt. Det var dritskummelt. Nå har vi spist masse pizza, og nå fikk vi is. Is! Yummy yum! Hva synes du om is, Håkon? Jeg vil også ha pizza min. Nå skal jeg vise dere alt jeg har kjøpt i dag! Hvordan skal jeg si det her? Så det jeg har kjøpt i dag er en concealer fra... Eller kjøpte jeg egentlig bare posen. Ja, jeg måtte kjøpe noe for å få posen, ikke sant? En sånn. Johannes Vee. Og så en til concealer fra Vita. Dette er sånn must. Man må liksom ha det når man først kan få tak i det. Jeg betalte faktisk 90 kroner for disse to sjokolader. Liksom sånn her. Og så var vi en tur på Lush. Jeg bare si, jeg vet ikke hvorfor jeg kjøpte badebomba, fordi at vi har et så lite badekar, og har ikke plass i det. Jeg kjøpte en bombe som heter Sex Bomb. Det er sånn der... Den lukta faktisk sykt ekkelt. Til en bombe, som er Galax-bombe eller noe. Integrator Galaxy, den er blå. Og så kjøpte den her Bubble Up Grimace Grumman. Bubble... Jeg greier ikke å snakke. Jeg har jo vært inne på en godteributikk. Og da kjøpte jeg en sånn her. Og så kjøpte jeg en sånn her. Det er sånn her Jawbreaker, så jeg kjøpte den forrige gang. Så jeg kjøpte en sånn her. En sånn her som smaker Red Bull. Og sånn her. Nå er klokka 8:45. Vi skal ned og spise frokost. I går kveld så satte vi bare og chillet på rommene. Vi skulle se PH. Men så ble det ikke av. Frokost i pysj. Ja! Gud, hvor redd han ble! Hallo! Ha det, rommet! Ha det! Og så skal vi på Starbucks! My heart's encoding. Your name's on my screen, but it's not responding. I'm trying to reach you, but these keys can't feel you. What are you to me? Realize false truth. I'm loving on the thought that you might be the one who gives me all the things that no one else had ever thought to. But if we're being real now, should I really trust you? What is there to lose? What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Du står utenfor din restaurant? Ja. Baby, don't hurt me no more. Og nå så skal vi på lasertag. Det blir kjempebra. Hva synes du om lasertag? Nei, jeg må fette blod. Nå har vi vært og spillet lasertag. Og så var han så snill at vi fikk lov å prøve sånne her hoppeting, sånne her at det er sånn to bomber, og så skal man hoppe over og under. Dere kan få se det her. Ja. Alright, da skal vi sette i gang konkurransen. Nå skal vi på
IKEA, for vi måtte dele oss opp, fordi de fleste ville tilbake til Så det er bare tre jenter og Libente som skal til min mamma? Til IKEA. Men selvfølgelig så vant mitt lag på leisure-taggen, det røde da. Mitt og Hilde sitt, men så lille hun tappte. Jeg hørte ingenting, jeg. Synes du leisure-tagg var bedre her enn i Bodø? Ja, jeg synes det var mye bedre i Bodø. Mener du det? Ja. Da kunne du vant. Kunne jeg vant, ja. Kunne jeg tappte. Kanskje. Jeg kom på neste siste blokk. Resten av dagen, så skal vi først nå på IKEA, og så skal vi ta bussen tilbake til byen, og så skal vi på TGIF. TGIF klokka 7, så skal vi på kino. Men først må jeg på godtebutikken. Og vi skal se 50 Shades Darker! Ja, jeg kjøper meg en body. Som en 5-åring. Nei, 2-åring. Jeg vet ikke hva hvem som bruker men, body. Men det er lov, det. Det er lov. Hallo! Kjører du bola? Ja, jeg kjører bola. Og... Nå skal vi se 50 Shades Darker! Så klein! Heia! Det er seriøst den beste kinoen ever. Åh, det kan man lese på! Nå er filmen ferdig, og det var veldig bra. Anbefales veldig. Vi går og venter på at gutta sin film er ferdig, og så skal vi gå til togstasjonen. Og så skal vi få hjem det. Har noen av dere fått tilbake en norsk kamera? Yep. Nei, har du? Har du fått tilbake? Jeg fikk den tilbake. Hva fikk du? Fikk du 2 pluss eller noe? Fikk du 2 pluss? Hvorfor er det da stryk minus? Men hva skrev? Jeg går og sjekker den. Hvor er det faktisk vondt i magen min? Tilbake! April snart! Hvor stygg du er. 2 pluss, det er noen som skriver 1500 år, og da er det jo 6. Ja, hvorfor synes du på det da? Det var jo noe rart. Ja. Nå er klokka 4:10, og vi sitter på kaféen her og spiller litt kort og sånn. Nå er klokka 5. Under the bridge. Er dere trøtt? Nei. Vi har ikke sovet noe. I'm looking at the mirror on the wall. Here we are again.